Hei sånn, folkens. Velkommen til en liten guide. I dag skal vi lære hvordan man skal hoppe opp på siloen på den uke. Det er veldig lett. Det eneste du trenger å gjøre er å gå inntil der, og så skal du løpe og skal hoppe over og der. Nei. Skal se. Du må opp her, og så må du må se på den, og så må du hoppe sånn. Der! Åh, nesten. Veldig, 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 veldig. Ok, skal vi se. Du må stå på den streken der, og så må du sikte opp der, og så må du løpe og hopp! Nei, ja, faen, ass! Vent, skal vi se da. Ok, du må stå i hjørnet, du må løpe, og så må du hoppe der, og så... Nei! Ok, skal vi se det. Du må løpe langs den kanten her, og så må du hoppe, og så... Faen, ass! Fuck, nå sitter jeg fast, og så helvete! Faen!